Se osso SOS. Hallo. Hallo. Dette er LA8 PV i Oslo. Hallo, I have you. Kom igjen, Mayday. Hallo. Mayday. Kom inn, Mayday. Hallo. Takk og lov at noen svarer. Det vil enda kontakt med ytterverden. Endelig, geitostdagen er over. Hva sa du? Nei, det var bare en posisjon som jeg hadde. Hør du hva jeg sier? Yes, baby. Jeg er Klara av Utø. God dag, Klara. Og har fått en lekka. Hva? Jeg tar inn vatten og har ikke mye olja kvar. Jeg driver omkring her på Kattegat. Du måste kontakta sjøredningen. Omedelbart. Ja, det er Rodger. Det skal skje, du. Ja. Kan du gi meg en sånn eksakt posisjon? Min posisjon er latitude. Hallo, et øyeblikk, du. 58. Et lite øyeblikk, jeg har ikke noe å skrive her, skjønner du. Så jeg hadde, du skjønner, det er moderen som har ryddet her. Og hun er på feil, hun tar bort. Hallo? Hallo? Jeg har ikke, nå skal jeg bare få tak der. Et øyeblikk, så kommer noe å skrive med. Ikke synk eller noe, bare så ta det rundt. Jeg. Du klarer? Ja, jeg har blyant. Min posisjon er latitude. 58 grader. Ja, hallo? 32 minutter. Hallo? Spissen brått. Ja. Et litt øyeblikk, jeg har ikke mye kvar i batteriet. Jeg har en blyantspister, skjønner du. Og hvordan er været i Kattegat? Skynda deg! Dette er første gang jeg har hatt meg der, skjønner du? Ja. Og sånt nå. Skynda deg! Du, det er rart å tenke på at her sitter jeg, vet du, i varm og god stue og spiser blyant, og der henger du i masta og skriker og værer. Det her er min posisjon. Yes, my friend! Veldig god, veldig god! How weather is like in America? Yuki! Hold deg unna min Mayday, din forbanna skjøyrøyde nærmakke! Du har ikke noe her å gjøre! Get off the air! This is a special message to all the world, including United Nations. Get off the air! This is my Mayday! It is my Mayday! My Mayday! Come in, Mayday. This Hello? Is WONBS in Minnesota receiving you loud and clear. What's Nei. Wrong? Hallo! Hallo! Nei, hvem da? Er det du, Fleksnes? Ja, visst. Er det deg, Minnesota? Ja. Jeg har en Mayday. Jeg har en Mayday gående her. Og den får jeg ikke tak i. Gå ut, get off the air. Men jeg har aldri fått inn noen Mayday. Det får du ikke heller. Hvor er han? Det vil jeg ikke si. Den nevner jeg ikke engang. Neida. Ja, det er general call. Will everyone clear off this frequency? Because I have a Mayday who is lying out there with a hole in the bottom. Ja. Her kommer min posisjon. Ja. 58 grader, 22 minutter nord. Ja. Longitude, 10 grader, 22 minutter ost. Fikk du det? Fikk du det? Fikk du med alt? Altså, jeg fikk ost. Ja, ost. Men du sa ikke hva slags type ost det var. Posisjon. Ja, latitude. 58 grader. 32 minutter nord. Longitude, 10 grader. Kjess, du har litt øyeblikk. Det ringer på døra her, skjønner du. Ja, jeg tror det ringer din døra, Linte. Ja, sånn er ikke jeg. Og nå er det sjeldent jeg slår jenter. Men... en uforskammende lømmel. Hvorfor har du ikke kuttet at dette er en radiopreik? Jeg liker ikke å bli dratt opp av sengen da jeg først har hatt med. Nei! Fort! Dø! Nei, ikke den! Jeg skal si deg en ting. Ja. Hvis du setter i gang og bråker igjen, så tar jeg antenna di. Kveiler den rundt halsen på deg, og henger deg opp utenfor vinduet. Nemlig! Forbanna! Mordere! Den. Hall, meg, nei. Nei, vi tar den på nød, kom igjen. Hallo. Mayday. Hallo, Mayday, kom inn, Mayday. Dette er Ella. LA8 PV. Hallo? Hallo, LA8 PV. Mayday! Hallo? Oh. Hallo, er du der?
här? Yes, baby. Det är sista chansen i den positionen. Latitud 58 grader, 32 minuter nord. Latitud 58 grader och 32 minuter nord. Helt rätt. Japp. Yep. Nå går det unna her, du. Og så, nå tar ikke lenger tid før redningen kommer, skjønner du. Er du klar for neste? Er det mer? Longitud. Ja. 10 grader. Jeg lurer på om breddegrad uten lengdegrad holder, jeg. Ta hele natta for å få tak i et vanlig kurant radiorør foran. Her for slags radiolager de har. Gæren lagersjef der, altså. Der. Lagerled. Der. Dette er LA8PP. Der er det radiolagret. Fenomenalt. Nå har du åpnet. Fant du det der røret? Var det godt ut? Før krigen? Før første verdenskrig. Og så hadde du det. Nei, det var veldig galt. Du, dette er meg, det er jo grei. Det er jeg som har den, det er min meg, altså. Så ta, send en mann opp du, med taksi. Og så ben å dra på litt grann, slik at jeg får det der med en gang. For det, et øyeblikk, det er noe som ringer på døra her. Og det var... Det var Fleksnes? Ja, visst. Det er det radiorøret som du skulle... Ja, hjertelig takk. Hjertelig takk, det er fint. Det var det, ja. Du sa det hasta, at det var noe med båt som var i nød eller noe? Du regner med at det var, altså. Der er det. Oh, my little darling. Det var det. CL16D 1144, ja, det var den der. Kan jeg hjelpe deg med noe, eller? Ja, du kan gå. For at dette er mer hemmelige greier, altså. Så. Der var den, da skal vi se. Hallo, ja, Mayday, Mayday, kom inn, Mayday, kom inn, Mayday, dette er LA8PU calling May, skal du stå der, du? Mayday, Mayday. Radio reddet svensk seiler. Klokken 11.30 i går kveld ble en svensk seiler reddet fra sin synkende båt. Seilerens radiosignaler om hjelp ble oppfanget av en japansk radioamatør. Nei! Ikke han der forbanna Yuki, da! It is not raining here in Tokyo, da! Den effektive og dyktige japaneren kontaktet den internasjonale redningsorganisasjonen, og etter bare noen minutter... Du skal ikke du stå og lese andres aviser! Bannade japanske snik. Ta min. This is LA8PV transmitting on a shortwave band on 15 meters. I will now take my last call in the history. Hallo, VONBS Minnesota. VONBS Minnesota i Amerika. Kom inn, Minnesota. Mayday. Er det noen som hører jeg fra motorhavariet? Det er Gråsjø. Dette er LA8PV i Oslo. Oslo kaller. Hallo, Oslo. Endelig hør noe om meg. Ja. Min posisjon kommer nå. Ja. Latitude 56 grader 55 minutter. Det er min posisjon. Jeg er ikke interessert. Hallo, Oslo. Jeg kan ikke den danske tala. Nei, jeg vil ikke høre. Det er det verste jeg vet. Jeg hører ikke etter. Jeg har jo skru over. Jeg er i blaffen. Prøv på Yuki i Japan. Hallo. VONBS Minnesota. VONBS Minnesota. Kan du høre meg? Kom igjen. Er det LA8PV Oslo? Hello, Oslo. Ja. Minnesota hører deg. Ja, bra. Du... Oi, hvordan er været i Minnesota? Meget bra. Hvordan er det i Oslo? Du, her er det bra. Det er lettskyet oppholdsvei, kan man si. Er det? Ja da. Du, den geitosten, du. Ja. Den er i orden nå. Oslo. Jeg sender den med fly i dag. Ja, den kommer. Den er så glad jeg er på. Ja.